Velkommen til Tingstadjordet. I år flytter vi alt til start og gjør det tidsbesparende og enklere for alle, Sølvi. Ja, og da kan du komme via vårt kollektivtilbud med buss eller med din egen bil og parkere. Og her skal vi ha startnummerutdeling, vi skal sporte enmarked, vi skal ha kafétilbud. Alt du trenger før du legger ut på den flotte turen over fjellet. Så velkommen til Birken Skifestival.